Kjære mamma og pappa. Det er nesten 20 år siden jeg kom inn i livet deres. Dere sa at å få meg var den fineste gaven dere kunne tenke dere. Men det var noe som ikke stemte. Barnet deres kunne ikke høre. Folk sa at dere, at vi, bare måtte leve med det. Godta det som det var. Men det ville dere ikke. Dere ville det som var best for barnet deres, og tok en modig avgjørelse om en revolusjonerende behandling. Et lite mirakel implantert i hvert av ørene mine. Jeg var bare 2 år gammel, men jeg husker fortsatt den dagen da lyden kom inn i mitt liv. Den gangen ga dere meg ikke bare muligheten til å høre, men til å snakke, lære, uttrykke meg og gjøre det jeg liker. Tusen takk, mamma og pappa, for at dere ga meg den fineste gaven jeg kunne tenke meg.